Hei alle sammen. Dette er enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte bærearm på Volkswagen Polo 4 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Løsne hjulfesteboltene. Fjern forhjulene. Bruk en fastnøkkelnummer og tenne skru gule LED-feste til styrespinndelen. Bruk en pipenummer og tenne skru løs armfeste fra underarmen. Fjern armen. Installer en ny kontrollarm i suspensjonen. Sett gule leddet inn i styrespinndelen og fest med en ny mutter. Bruk en fastnøkkelnummer og tenne stramarmens feste. Støtt nedre kontrollarm med en jekk. Bruk en pipenummer og tenne stramarmens feste. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.